Har dere sørget for å ha nye vinterdekk til lastebilene når dere klarte det første snøfallet i år? Hvis ikke, så har vi i bøtter og spann som dere ser her. Her har vi et av de aller beste som ligner på Bridgestone sin 729. Vi har masse av dem.